Leksjon 1. Endringer og fremgang. Hei Anna, jeg leste om hvordan USA har endret lovene sine gjennom årene, spesielt angående immigrasjon. Det er et viktig tema. Jeg vet at det var en tid da kinesiske immigranter møtte mye urettferdig behandling. Ja, det var ganske tøft. Den amerikanske regjeringen innså at lovene deres hadde vært urettferdige, noe som førte til betydelige endringer. Det er flott å se hvordan historien kan endre seg basert på opinionen og påvirkning. Hvilke endringer gjorde de? En av de store endringene var opphevelsen av den kinesiske eksklusjonsloven, som hadde forbudt kinesiske arbeidere å komme inn i landet. Det må ha vært et viktig øyeblikk for mange familier. Det er viktig å erkjenne disse urettferdighetene. Absolutt. Det er en påminnelse om hvordan samfunnet kan utvikle seg og bli bedre. Vi må lære av fortiden. Ja. Å forstå historien hjelper oss å gjenkjenne mønstre og unngå å gjenta feil. Og det er viktig å feire bidragene fra alle innvandrermiljøer. De beriker vår kultur. Definitivt. Kinesiske immigranter har tilført så mye til det amerikanske samfunnet, fra mat til kunst. Jeg elsker kinesisk mat. Dim sum og vokterretter er noen av mine favoritter. Samme her. Og de tradisjonelle festivalene, som det nye måneåret, er levende og fulle av liv. Det er de virkelig. Jeg liker å se parader og kulturelle feiringer. Det er en fin måte å lære om ulike tradisjoner. Nøyaktig. Arrangementer som disse fremmer forståelse og verdsettelse blant ulike samfunn. Apropos læring, tror du skolene gjør nok for å undervise om innvandringshistorie? Jeg tror det er rom for forbedring. Mer inkluderende historietimer vil hjelpe elevene å forstå kompleksiteten i samfunnet vårt. Jeg er enig. Det er viktig for unge mennesker å lære om bidragene og kampene til alle grupper. Utdanning er nøkkelen til å fremme empati og respekt. Det kan forme fremtidige generasjoner til det bedre. Definitivt. Når vi forstår hverandres historier, kan vi bygge et mer inkluderende fellesskap. Og vi kan feire forskjellene våre samtidig som vi anerkjenner vår felles menneskelighet. Godt sagt. Det handler om fremgang og sørge for at alle føler seg verdsatt. Leksjon 2. Sunne vaner. Hei Anna, hvordan går det? Jeg la merke til at du har sett veldig sunn ut i det siste. Takk, John. Jeg har fokusert på velvære ved å spise bedre og trene regelmessig. Det er fantastisk. Hva slags endringer har du gjort i kostholdet ditt? Jeg har begynt å inkludere mer frukt og grønnsaker i måltidene mine. De øker virkelig energinivået mitt. Det er en god idé. Jeg har hørt at fargerike frukter og grønnsaker har mange viktige vitaminer. Nøyaktig. Jeg prøver å spise en regnbue av farger hver dag. Det gjør måltidene mine mer tiltalende også. Jeg elsker den tilnærmingen. Har du oppdaget noen nye oppskrifter du liker? Ja. Jeg har nylig prøvd en quinoa-salat med cherrytomater, agurker og en sitrondressing. Det var deilig. Det høres forfriskende ut. Quinoa er et så allsidig korn. Den er flott til salater og boller.
Jeg er enig. Og den er fullpakket med proteiner, som hjelper til med å holde meg mett lenger. Når vi snakker om å holde deg mett, hvordan balanserer du sunt kosthold med sug etter snacks? Jeg har sunne snacks for hånden, som nøtter og yoghurt. De tilfredsstiller mine cravings uten skyldfølelse. Det er smart. Noen ganger sliter jeg med småspising sent på kvelden. Noen tips for å unngå det? Jeg prøver å holde meg opptatt om kvelden, enten det er lesing eller hobby. Det hjelper å holde tankene mine unna mat. Det er en flott strategi. Å holde seg aktiv kan virkelig distrahere deg fra unødvendig snacking. Definitivt. Dessuten kan drikkevann hjelpe. Noen ganger forveksler vi tørst med sult. Så sant. Jeg har prøvd å drikke mer vann i løpet av dagen. Det utgjør en stor forskjell. Det gjør det virkelig. Å holde seg hydrert er avgjørende for generell helse. Har du tenkt på å legge til trening i rutinen din? Ja. Jeg har vurdert å bli med på et lokalt treningsstudio eller ta en dansetime. Dansing høres ut som en eksplosjon. Det er en morsom måte å holde seg aktiv og møte nye mennesker. Nøyaktig. I tillegg er det en god treningsøkt uten å ha lyst til å trene. Hva med deg? Har du en favorittrening? Jeg liker yoga fordi det hjelper med fleksibilitet og avslapping. Det er en fin balanse med mine andre aktiviteter. Yoga er fantastisk for kropp og sinn. Jeg burde prøve det en gang. Leksjon 3. Mestre presentasjoner. Hei Anna, jeg har forberedt meg på en stor presentasjon på jobben. Det høres spennende ut. Hva er temaet? Det handler om vår nye produktlansering. Jeg har forberedt mange presentasjoner før, men denne føles annerledes. Det kan jeg forstå. Å presentere et nytt produkt er avgjørende for suksessen. Hva er din strategi? Jeg planlegger å starte med en sterk krok for å fange alles oppmerksomhet med en gang. Flott idé. En engasjerende åpning kan sette tonen for hele presentasjonen. Jeg vil også inkludere visuelle elementer for å gjøre dataene mer fordøyelige. Det visuelle er viktig. De kan hjelpe publikum å forstå kompleks informasjon raskt. Nøyaktig. Jeg bruker diagrammer og bilder for å illustrere hovedpoengene våre. Har du øvd på leveringen? Ja. Jeg har gått gjennom det flere ganger, men jeg føler meg fortsatt litt nervøs. Det er naturlig. Selv erfarne foredragsholdere blir nervøse. Hvordan klarer du det? Jeg trekker pusten dypt og minner meg selv på at det er greit å gjøre feil. Det er en sunn tilnærming. Feil kan skje, men det er hvordan du gjenoppretter som teller. Ekte. Jeg prøver også å få kontakt med publikum ved å få øyekontakt. Det er veldig effektivt. Det skaper en følelse av engasjement og viser selvtillit. Jeg håper det. Jeg vil at de skal føle seg involvert i diskusjonen. Du kan også oppmuntre til spørsmål under eller etter presentasjonen. Det er en god idé. Det kan få økten til å føles mer interaktiv. Nøyaktig. Det viser at du setter pris på deres innspill og er åpen for dialog.
Hva synes du er den mest utfordrende delen av å presentere? For meg er det å administrere tid effektivt. Du vil dekke alt, men også være kortfattet. Jeg er helt enig. Å balansere grundighet med korthet er nøkkelen. Leksjon 4. Gleden ved hagearbeid. Hei, Anna. Jeg har tenkt på måter å slappe av etter en travel uke. Det er en god idé. Ja, det er en fin måte å slappe av på. Hva pleier du å gjøre? Jeg ser vanligvis filmer eller leser, men jeg har hørt at hagearbeid kan være veldig terapeutisk. Absolutt. Hagearbeid lar deg få kontakt med naturen og kan være veldig beroligende. Jeg burde prøve hagearbeid også. Hva liker du best med det? Jeg elsker å se planter vokse. Det er givende å se resultatene av det harde arbeidet ditt. Det høres tilfredsstillende ut. Har du hage hjemme? Ja, jeg har en liten grønnsakshage i hagen min. Jeg dyrker tomater, paprika og urter. Wow, det er imponerende. Friske grønnsaker må smake fantastisk. Det gjør de. Det er stor forskjell mellom butikkjøpte og hjemmedyrkede produkter. Jeg kan tenke meg. Hva er den enkleste planten for en nybegynner å begynne med? Jeg anbefaler å starte med urter som basilikum eller mynte. De er enkle å dyrke og veldig nyttige i matlaging. Flott tips. Jeg elsker å lage mat med friske urter. Hvor mye tid tar det å vedlikeholde hagen din? Det varierer, men jeg bruker omtrent en time i uken. Det er hyggelig, så det føles aldri som et år. Det høres overkommelig ut. Har du møtt noen utfordringer under hagearbeid? Ja, skadedyr kan være et problem noen ganger. Jeg har lært å bruke naturlige midler for å holde dem unna. Det er smart. Det er flott å unngå kjemikalier hvis mulig. Hvilke andre planter anbefaler du? Hvis du har mer plass, bør du vurdere å dyrke noen blomster. De tiltrekker seg pollinatorer som bier og sommerfugler. Det høres vakkert ut. Jeg vil gjerne ha en hage full av fargerike blomster. Det lyser virkelig opp plassen. Dessuten skaper det et fredelig miljø. Jeg kan se hvordan hagearbeid ville være en stor stressavlastning. Definitivt. Det er en fantastisk måte å koble fra teknologien og nyte naturen. Jeg tror jeg begynner i det små med noen potter på balkongen min. Leksjon 5. Kulinariske eventyr. Hei, Anna. Jeg hørte at det er en ny restaurant som åpner i byen denne helgen. Det høres spennende ut. Hva slags mat serverer de? Det er en blanding av italiensk og japansk. Jeg tror de kaller det itameshi. Wow, det er unikt. Jeg har aldri prøvd den kombinasjonen før. Hvilke retter ser du frem til? Jeg er nysgjerrig på sushi-pizzaen deres. Det er en blanding av sushi-ingredienser på en pizzabunn. Sushi-pizza? Det høres spennende ut. Jeg elsker å prøve kreative retter. Jeg vet, ikke sant? De har også ramenpasta, som høres ut som en interessant vri. Ramenpasta? Nå er det noe jeg vil smake. Den kombinerer to av favorittmatene mine.
Nøyaktig. Jeg synes det er flott når kokker eksperimenterer med forskjellige smaker og teknikker. Det er det virkelig. Det kan føre til noen fantastiske kulinariske opplevelser. Har du vært på noen andre fusjonsrestauranter? Ja, jeg dro til et sted som serverer meksikansk-koreansk mat. Kimchi-tacoen deres var fantastisk. Det høres deilig ut. Jeg har hørt om koreanske BBQ burritos. De ser ut til å være populære også. Det er de. Det er morsomt å se hvordan ulike kulturer påvirker hverandres kjøkken. Jeg er enig. Mat er en fantastisk måte å utforske ulike kulturer uten å reise. Definitivt. I tillegg er det å dele et måltid en fin måte å knytte bånd med venner og familie. Absolutt. Vil du sjekke ut denne nye restauranten sammen? Jeg vil gjerne. Vi kan prøve en rekke retter og dele dem. Det høres perfekt ut. Jeg liker å smake på forskjellige smaker og oppdage nye favoritter. Jeg også. Vi bør også spørre servitøren om anbefalinger. De kan ofte de beste rettene. Flott idé. Det er alltid hyggelig å få innsidersperspektiv. Jeg ser virkelig frem til dette kulinariske eventyr med deg. Samme her. La oss planlegge å gå tidlig for å slå helgens publikum. God plan. Jeg gleder meg til å se hvilke kreative retter de har i vente for oss. Leksjon 6. Migrasjonshistorie. Hei Anna, jeg har lest om migrasjonshistorien og funnet noe fascinerende. Og virkelig? Hva oppdaget du? Jeg fikk vite at Storbritannia sluttet å sende sine fanger til Australia i 1868, men migrasjonen fortsatte av andre grunner. Det er interessant. Jeg kjente ikke tidslinjen. Hva førte til migreringen etter det? Mange mennesker flyttet til Australia på jakt etter bedre økonomiske muligheter og land. Det gir mening. Australia tilbød enorme landområder for jordbruk og en sjanse for en ny start. Nøyaktig. Det ble et reisemål for de som ønsket å unnslippe fattigdom i Storbritannia. Jeg kan se hvordan det ville være tiltalende. Hva med den kulturelle virkningen av denne migrasjonen? Det formet det australske samfunnet betydelig. Blandingen av kulturer skapte en unik nasjonal identitet. Absolutt. Det er fascinerende hvordan migrasjon påvirker språk, mat og tradisjoner. Ja. For eksempel feires mange britiske skikker fortsatt i Australia i dag. Og de har også adoptert tradisjoner fra urfolkskulturer og innvandrere fra andre land. Høyre. Australia er kjent for sitt flerkulturelle samfunn, som beriker kulturen. Har du noen gang tenkt på hvordan migrasjon påvirker livene våre i dag? Ja. Det minner oss om viktigheten av mangfold og bidragene fra ulike kulturer. Det gjør det virkelig. Våre lokalsamfunn er ofte en blanding av ulike bakgrunner og erfaringer. Nøyaktig. Det er viktig å sette pris på disse forskjellene og lære av hverandre. Jeg er enig. Det fremmer forståelse og kan føre til et mer harmonisk samfunn.
I tillegg kan det være en herlig opplevelse å utforske ulike retter og tradisjoner. Definitivt. Å reise eller prøve ny mat kan utvide perspektivene våre. Jeg er spent på å fortsette å lære om migrasjon og dens innvirkning på historien. Leksjon 7. Lage hjemmelage øl. Hei Anna, jeg har nettopp lært om prosessen med å lage hjemmelage øl, og det høres fascinerende ut. Virkelig. Jeg har hørt at hjemmelage øl kan være ganske unikt. Hva har du oppdaget? Vel, det første trinnet er å velge de riktige ingrediensene, som malt, humle, gjær og vann. Det er interessant. Jeg visste ikke at det var hovedkomponentene. Hvordan påvirker de smaken? Hver ingrediens bidrar forskjellig. For eksempel tilfører humle bitterhet og aroma, mens malt gir sødme. Så det handler om å balansere disse smakene. Synes du det er vanskelig å lage? Det kan være litt vanskelig i begynnelsen, men mange synes det er hyggelig og givende. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne prøve det. Har du noen gang brygget ditt eget øl? Ikke ennå, men jeg har tenkt på det. Det er lokale klasser som underviser i bryggeprosessen. Det høres ut som en morsom opplevelse. Å lære noe nytt med venner ville gjøre det enda bedre. Absolutt. I tillegg får du nyte fruktene av arbeidet ditt etterpå. Jeg kan tenke meg å dele hjemmelage øl på en sammenkomst ville vært en hit. Definitivt. Det er en flott samtalestarter, og folk elsker å prøve noe friskt og unikt. Hvilke typer øl synes du ville vært morsomt å lage? Jeg vil gjerne prøve å lage et fruktig hveteøl eller en rik stout. De har så distinkte smaker. De høres deilige ut. Jeg har alltid likt fruktig øl om sommeren. Jeg også. Lettheten og den forfriskende smaken er perfekt for varme dager. Tror du det er mer kostnadseffektivt å brygge øl hjemme enn å kjøpe håndverksøl? Det kan være. Når du først har investert i utstyret, er kostnaden per batch vanligvis lavere enn den som er kjøpt i butikken. Det er et godt poeng. I tillegg kan du eksperimentere med smaker som ikke er tilgjengelige i butikkene. Nøyaktig. Alt handler om kreativitet og personlige preferanser. Jeg er spent på å lære mer om brygging. Kanskje vi kan planlegge en bryggedag sammen? Det høres ut som en fantastisk idé. Jeg skal se nærmere på lokale klasser, og vi kan komme i gang. Leksjon 8. Hotelloverraskelser. Hei Anna, jeg har nettopp kommet tilbake fra en helgetur, og jeg må fortelle deg om hotellet jeg bodde på. Og virkelig? Hvordan var det? Det var ganske overraskende. Jeg hadde ikke forventet at det skulle være så luksuriøst for prisen jeg betalte. Det høres fantastisk ut. Hva gjorde det spesielt? I det øyeblikket jeg gikk inn, ble jeg møtt av vennlig personale og en vakker lobby fylt med planter. Det høres innbydende ut. Fikk du god utsikt fra rommet ditt? Ja. Rommet mitt oversett stranden, og solnedgangen var fantastisk. Jeg tok så mange bilder. Jeg kan tenke meg. En solnedgangsutsikt kan virkelig forbedre hele opplevelsen. Hva med fasilitetene?
De hadde et fantastisk basseng og til og med et spa. Jeg kunne ikke tro hvor mye som var inkludert. Wow. Fikk du sjansen til å bruke bassenget eller spaet? Det gjorde jeg. Jeg brukte noen timer på å slappe av ved bassenget og bestilte til og med en massasje på spaet. Det høres så avslappende ut. Det er deilig å slappe av under en tur. Hvilke andre aktiviteter gjorde du? Jeg utforsket lokalområdet, prøvde deilig sjømat og gikk til og med en tur i nærheten. Det høres ut som det perfekte tilfluktsstedet. Hva var favorittretten din? Jeg hadde grillet reketaco som var helt deilig. De var friske og smakfulle. Enorm. Jeg elsker sjømattaco. Oppdaget du noen lokale restauranter? Ja, det var et sjarmerende lite sted rett ved stranden. Atmosfæren var koselig, og maten var utmerket. Jeg elsker å finne slike skjulte perler. Det gjør turen minneverdig. Sikkert. Jeg møtte også noen vennlige lokalbefolkningen som delte tips om området. Det er flott. Å samhandle med lokalbefolkningen kan virkelig berike reiseopplevelsen din. Absolutt. Det er utrolig hvor mye du kan lære av deres historier og anbefalinger. Jeg er enig. Det høres ut som du har hatt en fantastisk tur. Var det noe som overrasket deg med hotellet? Ja. De tilbød gratis frokost, og det var en full buffet med så mange alternativer. Leksjon 9. Eventyr venter. Hei Anna, jeg tenkte på å planlegge en tur snart. Hva synes du? Det høres ut som en god idé. Hvor vil du dra? Jeg vurderer en kystdestinasjon hvor vi kan snorkle, gå på fotturer og prøve lokal mat. Det høres fantastisk ut. Snorkling er en så morsom måte å utforske livet i havet. Har du gjort det før? Ja, jeg gikk en gang, og det var utrolig. Fargene på fisken og korallene var fantastiske. Jeg kan bare forestille meg. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve å snorkle, men har ikke hatt sjansen ennå. Du bør definitivt bli med meg. Det er et eventyr du sent vil glemme. Jeg vil gjerne. Hvilke andre aktiviteter synes du vi bør ha med på turen? Foruten snorkling, synes jeg vi bør gå på fotturer i den nærliggende nasjonalparken. Løypene skal ha fantastisk utsikt. Fotturer høres perfekt ut. Det er en fin måte å nyte naturen og få litt mosjon. Har du en bestemt løype i tankene? Jeg hørte om en sti som fører til en foss. Det er omtrent en 2 timers fottur, og naturen skal være nydelig. Det høres fantastisk ut. En forfriskende foss etter en fottur ville vært så givende. Nøyaktig. I tillegg kan vi ta mange bilder underveis. Jeg elsker å ta bilder av naturen. Det er fint å fange disse minnene. Hva med mat? Å prøve lokal mat er et must. Jeg er spent på å prøve fersk sjømat og regionale retter. Ja. Jeg har lest om noen fantastiske lokale restauranter som serverer tradisjonelle retter. Vi bør definitivt sjekke dem ut. Jeg er spesielt interessert i å prøve noen fisketaco. Fisketaco høres deilig ut.
Jeg har hørt at de ofte laget med ferske ingredienser rett fra havet. Det de. Og vi kan også finne noen tropiske frukter å prøve, som mango og ananas. Enam. Frisk frukt best, spesielt i varmt vær. Har du en favorittfrukt? Jeg elsker mango. De så saftige og søte. Hva med deg? Jeg en stor fan av ananas. De minner meg om sommerferier. Perfekt. Det høres ut som vi kommer til å ha en fantastisk tid fylt med morsomme aktiviteter og deilig mat. Leksjon 10. Hjemmesikkerhet. Hei, Anna. Jeg har tenkt på hjemmesikkerhet i det siste. Jeg kunne ikke vært mer enig i at det viktig å holde hjemmene våre trygge. Absolutt. Det så mange ting vi kan gjøre for å øke sikkerheten. Hvilke tiltak gjør du? Jeg har et alarmsystem installert, og det varsler meg hvis det uvanlig aktivitet. Det en flott start. Jeg har hørt at bevegelsessensorlys også effektive. De kan avskrekke inntrengere. Ja, de har jeg også. De lyser opp når noen nærmer seg, noe som gjør det vanskeligere for noen å snike seg rundt. Smart. Jeg har også lest at sikring av dører og vinduer avgjørende. Hvilken type lås bruker du? Jeg installerte deadbolt-låser på alle dørene mine. De mye sikrere enn vanlige låser. Det et klokt valg. Jeg bruker også vinduslåser. Det overraskende hvor enkelt det kan være å åpne et usikret vindu. Definitivt. Jeg sørger også for at garasjen min sikker. Jeg holder den låst og unngår å legge igjen verktøy utenfor. Godt poeng. Verktøy kan brukes til å bryte seg inn, så det best å holde dem ute av syne. Har du et sikkerhetskamera? Ja, jeg installerte et par kameraer rundt eiendommen. De gir meg trygghet, spesielt når jeg borte. Det et smart trekk. Mange moderne kameraer lar deg også sjekke liveopptak på telefonen. Nøyaktig. Det betryggende å se at alt i orden hjemme når jeg ute. Har du noen gang tenkt på nabolagsvaktprogrammer? De kan virkelig forbedre samfunnets sikkerhet. Jeg har. Det flott å vite at naboer ser etter hverandre. Ja. Å være en del av et fellesskap kan gjøre en stor forskjell når det gjelder trygghet. Jeg helt enig. Det handler om å være proaktiv i stedet for reaktiv. Nøyaktig. Å dele tips med naboer kan hjelpe alle med å forbedre sikkerhetstiltakene sine. Det en god idé. Jo mer vi kommuniserer, jo tryggere vi alle. Sikkert. Det viktig å holde seg informert om potensielle risikoer i vårt område også. Definitivt. Vi kan aldri være for forsiktige når det kommer til våre hjem og kjære. Leksjon 11. Familiearv. Hei, Anna. Jeg leste om hvordan familier har bidratt til Amerikas historie, og det fascinerende. Virkelig? Hva fant du ut? Jeg oppdaget at mange familier har gjort krav på små deler av USAs historie i nesten 50 år. Det høres spennende ut. Hvordan gjorde de det?
De slo seg ofte ned i visse områder og ga betydelige bidrag til den lokale kulturen og økonomien. Det gir mening. Det er utrolig hvordan familier kan forme et fellesskap over generasjoner. Nøyaktig. Noen familier har drevet med jordbruk, mens andre har startet virksomheter som ble lokale stifter. Jeg elsker å høre de historiene. Hva med kulturelle bidrag? Mange familier tok med tradisjoner, mat og feiringer, og beriket den lokale kulturen. Ja. Festivaler som feirer ulike arv kan være en så levende del av et fellesskap. Jeg er enig. Jeg deltok nylig på en festival som viste frem ulike retter fra hele verden. Det høres deilig ut. Hva var favorittretten din? Jeg elsket tamales. De ble fylt med krydret kjøtt og pakket inn i maisdeig. Enorm. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve å lage tamales. Synes du det er vanskelig? Det kan være litt utfordrende, men det er definitivt verdt det å lære prosessen. Kanskje vi kan prøve å lage dem sammen? Matlaging kan være en morsom måte å koble til arven vår på. Det er en god idé. Å dele oppskrifter og historier mens du lager mat er en fantastisk opplevelse. Ja. Det er som å bringe et stykke historie til live på våre egne kjøkken. Nøyaktig. Og vi kan også invitere familiemedlemmer til å bli med oss. Det kan være en morsom familiesammenkomst. Det høres perfekt ut. Det ville være en fin måte å knytte bånd på å lære av hverandre. I tillegg er det en sjanse til å overføre tradisjoner til den yngre generasjonen. Absolutt. Å lære dem om arven vår er så viktig for å holde disse tradisjonene i live. Jeg ser virkelig frem til matlagingseventyret vårt og til å utforske familiehistoriene våre sammen. Leksjon 12. Navigere change. Hei, Anna. Har du lagt merke til hvordan de siste politiske endringene påvirker arbeidsplassen vår? Ja, det er vanskelig å ignorere. Mange kolleger virker usikre på rollene sine. Nøyaktig. Den politiske gjenoppbyggingen rister ting ganske mye. Jeg tror folk er bekymret for jobbsikkerhet og fremtidige prosjekter. Høyre. Vi må støtte hverandre i denne overgangen. Jeg er enig. Det er viktig å kommunisere åpent om våre bekymringer. Kanskje vi kunne holde et teammøte for å diskutere alles følelser. Det høres ut som en god idé. Det ville gitt alle en sjanse til å dele. I tillegg vil det hjelpe oss å forstå hvordan vi kan gå videre sammen. Absolutt. Vi kan også ta høyde for manglende seremoni i løpet av denne tiden. Ja. Det er forståelig at ikke alle vil være i det beste humøret. Og vi bør fokusere på samarbeid. Det kan styrke laget vårt. Definitivt. Kanskje vi kunne organisere teambyggingsaktiviteter for å løfte moralen.